Okay, back to game. Da har vi 28 gull, og vi har to stacks med diamanter og greier. Vi kan godt ha litt mer redstone, for vi kommer til å trenge redstone-fakler når det blir ordentlig jul. Da kan det ikke stå sånne kjedelige hverdagshøstfakler her, det må det være redstone-fakler. Og så blir det litt mørkt, men det får vi tåle som best vi kan. Det er sånn julen er. Da er det levende lys og monster i krokene. Nå skal vi gå bort og kikke om det er et annet sted som vi kan forsøke å finne noe gull på. Ah, ut på brune. Så kan vi se på solnedgangen fra broa. Men det betyr da også at vi må øyeblikk sove. For ikke har vi tenkt å vandre rundt. Nei, det er ikke så fryktelig mye å ødelegge på den veien vi skal. Se der! Der står fyrtårnet fremdeles og blinker. Og der kommer månen opp. Men vi kan se på fyrtårnet imellom her, sånn. Se! Oi, fyrtårnet blinker, månen kommer opp. Og jeg sto i snøen og frøs. Ok, da skal vi sove rett og slett oppe på broen. Her oppe på broen skal vi sove. Sånn. Det var en korte, fine natt, på tross av at det er vinter. Og så vandrer vi videre med freidig mot. Skal vi se, det skal være ei hule her borte. Og det var den jeg hadde tenkt at jeg skulle besøke da. Men jeg lurer på om jeg har vært og sett etter gull i den før, bare at nå har jeg glemt alle plassen vi har gått. Der, vanskelig å, byggmesterens vanskelige ligger der, ute i naturen og gjør mye av seg. Og det tror jeg ikke slo hodet, men det hadde ingen. Oi, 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 oi. Hei! Ser du det? Er det kryper her nede? Trodde ikke det var så mørkt noe sted at det kunne spåne kryper, jeg tror ikke. Ja, den er fine. Det var trapp da. Han var vanskelig å se, men det var trapp. Nå er vi snart, da er 48 leveler her. Så jeg må snart begynne å lage noe ting, skal vi se. Og enchant noen ting. Sånn. Ned her. Villa mer gull. Men nå har jeg oppdaget at vi faktisk trenger redstone også. Så nå begynner det å bli enda litt mer interessant. Men obsidien skal vi ikke ha seg der. Det er sikkert hav som kommer dryppende ned. Det skulle ikke forundre meg et øyeblikk om det var havet. Jaha, er det huler her? Som jeg ikke har hatt nerver til å grave meg inn i. Jeg har ikke tatt vekk alt lavaen en gang her. Ok, men han er jo fine da. Har vi spade, eller har vi ikke spade? Vi har ikke spade. Men, hvor kom vi ifra? Vi kom derifra. Fordi at her borte er det et crafting table. Og der er drapper. Og hvor er det crafting table henne? Nei, det er oppe der. Men nå må vi gå helt opp igjen. Vi må ha en spade når vi skal grave gravel. Ok, og det var ikke noe sted. Det er jo ikke mørkt, heller får man nettopp sove. Det er veldig mørkt opp gjennom her, ja. De kommer dettene ned ifra taket, men da skulle de slå seg ihjel. Ok, der var det spade, men den var veldig dårlig, så vi må nok ha en til. Fortsett fra at så vidt jeg kan se, så har vi da ingen pinner.
Pinnamen haben und Sonne näher in den Pinnenberg. Ja, nicht ab. Der Flotte. Komm ich an. Ein kleiner Blick mit einer kleinen Pause. Okay, da haben wir es Bade. Können wir sehen, wir finden wir in der Basien, da wo. Ich skulle grava. Här var det då faktiskt rödstorm. Kommer det någon vann eller någon vann här? Jag skulle ju ha tagit den med en sån... Jaja. Här var det rart. Här var det massa ljud, men ingenting att se. Det var det inte att se. Det kan ikke være noen her. Det er bare masse med masse lava her. Lavaen må vi gjøre noe med. Så. Ok, lava. Den er fin der, men hvor er da alle lydene henne? Lydene er her. Og det var... Nei, se han. Jeg må slå deg. Sånn. De... Oi! Det var veldig mange av de små her. Dette er en slags barnemassakre, skal vi se. Enda er det mer. Det er da jeg begynner å snakke om spåner og sånt. Her var det... Der er ingenting i taket. Det er i hvert fall helt sikkert. Du trenger ikke se taket, Aril. Men det må være et eller annet innenforbi her et sted. Hei! Hva var det? Her var det masse med... Det må vi gjøre noe med. Kanskje bare sitte og se på lavaen. Og mørkt ble det også. Veget mørkt. Sånn. Skal vi se om her var det jo ingenting gull. Her var det jo ingenting annet heller. Men... Der er en sånn en, skal vi se. Det er Fortune 2, ja. Denne greia. Fortune 2 kan vi hakke med. Sånn, da får vi en del mer redstone. Og så må vi ned her og hakke litt og se om det kan være gull i disse veggene da. Det så dårlig ut. Det så meget dårlig ut, men vi gjør oss ikke. Ja, jeg vet at det lyd her. Vi se. Og hjerne greier. Nå er det viktig å ta alt hjerne hvis vi har tenkt å bli godt likt av Fru Fortuna, Hellets dronning, så må vi ta hjerne og ikke være arrogante og overse ressurser. Det er sånn det er. Alle som driver med flaks er litt puritanske av seg, og de vil ikke være med på at ikke vi skal bruke det vi finner. Her tror jeg det er hula til. Her kan jeg høre at det blir
er sånne livlige lyder. Av vann som renner. Bortsett fra det, så hadde vi ingenting her å hente. Jeg tror ikke vi er nødt til å ta gull som ligger i bakken, altså i bånd. Men vi kan ikke være sikre. Se der, ja. Der er redstormen. Har vi vært her? Det var jo så lyst. Nei, det må jo være fakler enn noe her. Svære underjordiske kei. Og det er masse med ekke lava der. Kan vi se. Gull! Nei, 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 ikke dette i lava nå. Nei. Skal vi se. Sånn. Der forsvant den lavaen. Og så går det også gull. Hei du. Ups, nå hopper dette i lavaen. Her må vi stå oppå når vi gjør det. Og så må vi ha en bråte med. Det må vi. Vi må ha en bråte med fakler her. Her ble det mørkt. Et fascinerende lite sted, og der oppe er gullet. Det skal vi få tak i. Og med det gullet her også, men vi skal ikke ha noe lava i ryggen, eller rett bak oss, og så kommer det plutselig en og skyter med pil og bue. Og så detter vi i lavaen, og har mistet 48 leveler, og ganske gode sverd og hakker. Hei, der var det en. Han må nok ta oss av. Han kom dette med. Ok, det er det de gjør. Det kommer dette med ting her. Så vi må være forberedt på alt. Sånn og sånn og sånn ser de ut. Men så må vi merke gangen vår. Sånn at vi finner veien ut igjen. For det synes jeg er interessant. Denne her. Så tar vi oss, de er litt irriterende, de der er flaggenlysene. Der kommer det flere. Var det ingen lava dette ned i, bortsett fra den. Og da ble vår venn skjelettet borte, og her ble det mørkt. Der er jo gull. Det er så mye gull her at det er så vidt jeg klarer å holde redd på det. Har du sett på marken? Ok. Vi kjører på. Gull er gull. Det var det vi kom for. Ja, se her, ja. Sånn der.
Diamanter, det kan man eventuelt ta en annen gang. Nå skal vi hive masse greier her. Det blir ikke lett. De, jeg tror de oppe her. De som jammer sånn. De befinner seg langt oppe i et sted. Det vannet liker ikke så godt, så... Og det kan ikke bli så lang episode heller. Veldig mye lyd. Her borte var det også noen gull på mye havet med. Sykt, det var ikke mye. Det var faktisk ikke så mye skott der også. Men der oppe er det en tøyskott. Sånn, folk har datt. Og den også. Den datt den også. De levelene, de trenger vi egentlig ikke. De experiencene der. Men jeg er veldig misfornøyd med at vi bare har 7. Vi tok jo mer enn det. Hvor datt de da hen? Ligger det noen igjen litt å se oppe? Her da. Nei. Der. Skal vi se. Mange har vi nå da? 9. Ja vel. Det er mer sannsynlig. Hoppla! Her vi kommer. Så skal vi oppover den teite elver. Og der var det en som holder på å jamre. Sånn, ja. Han hadde ei pil i seg, og med ei pil i seg så var det ikke mye motstand i han. Nå er jeg veldig interessert i å komme meg opp her, men jeg er fremdeles litt i tvil hvordan man gjør det. På den beste måten, skal vi se. Det var en god måte, bortsett fra at jeg må ha en der også. Og så må jeg hogge ned halve fjellet. Sånn. Så må jeg ha en bru over her. Samme. Og den blir ikke så lett, det skal vi se. Ja, og der oppi. Sånn. Så skal vi ha bru. Det var den brua. Og her var det helt fint. Er det ingen som truer oss der oppe? Å jo da. Skal vi se. Mer gull. Ja, gull vil vi ha. Nei, seilte han og går igjen. Var det en gull? Ja, det var det. Tenk, de flyr. Gullet flyter her, nede i denne keiven. Det flyter gull. Jeg har hørt noe tvilsomme. Jeg har hørt noe tvilsomme ordspråk om at shit floats, men ikke gull. Se hvordan det kommer seg lenger opp, og hvor langt opp og hvor langt nede er vi egentlig nå. Det hadde vært interessant å vite. Og dette kommer til å bli en lang episode, hvis ikke jeg avbryter hele greia og setter en kork i her. Skal vi se. Her kommer hele vattnet fra. Hele vannet kom herfra. Sånn, der har vi tørrlagt en
kann man Tarek berühren. Na, der lacht dann. Nein, ich sehe die zwei. Da sind zwei von ihnen. Okay. Der traf ich. Grund, dass ich da vorne war, ich traf einen Flaggermüs. Flaggermüs, ne lege sechs mit lebendes Joll voran die dumme Skeletten. Und so ska man ta den und ska man hugga lite Redstone, så vi får med oss det også. Det er ikke så vanskelig å finne. Vi gidder ikke gå helt bort der for å finne redstone. Og vi gidder ikke å grave etter diamanter denne gang. Nå sier vi det at ja, nå fikk vi masse gull nå, ja da. Da var det med gass og gull. Og hvor har det blitt av inngangen, og der var den. Og her var vi tilbake på vei tilbake til sivilisasjonen igjen, med fakler til venstre og alt det som alle husker så godt. Og hvorfor folk havner her, det skjønner jeg ikke noe av, for da skulle dette vært veien ut. Men det er det også. Og der er veien nemlig ut. Sånn. Da sier vi at det var slutten, og det var en interessant tur. Takk for i dag.